Julie Bergen, velkommen, og nekrolog og professor Anna Kopp. Julie, altså du var ikke gamle jenta da du fikk dine første symptomer. Jeg mistet følelsen i det ene benet, men jeg tenkte ikke så veldig mye mer over det, for det gikk over etter en måneds tid. Ja, så du ble ikke utredet for det da? Nei. Nei. Det var først senere. Ja. Og så ble du, ikke den alderen, men litt senere, så ble du gravid. Da var vel formen helt grei, men det varte ikke så veldig lenge, for du ble ganske dårlig i 2012. Hva skjedde da? Ganske kort tid etter jeg hadde fått datteren min, så begynte jeg å miste ting ut av hendene, og jeg var veldig, veldig, veldig sliten, hadde mye smerter. Og så endte det til slutt med at jeg fikk et veldig sånn attack, hvor jeg klarte ikke å gå ordentlig. Jeg hadde slet veldig med balansen, og jeg fikk dobbeltsyn. Ja, veldig mange plager, som det endte med at jeg ble lagt inn på sykehuset. Og da fikk jeg diagnosen i løpet av noen få dager. Og det å få diagnosen MS er, vil jeg tro, en ganske skremmende opplevelse, i og med at det er en veldig usikker sykdom. Hvordan opplevde du det? Det var jo veldig skremmende. Det var jo et stort sjokk og en sorg, men for min del så var det også en stor lettelse, fordi jeg hadde hatt så mye rare symptomer i så mange år. Mm. Så på en måte så var det en lettelse å få en diagnose også. Men du valgte da selv et selvvalg, at du valgte selv stamcelletransplantasjon, som også medførte da cellegiftbehandling. Dette valgte du å gjøre i Israel, ja, hvor du også hadde med datteren din. Ja. Men den behandlingen hjalp deg en stund, men ikke over lengre tid, har jeg skjønt. Ja, den bremset sykdommen en periode, men cirka et halvt år etter så kom det tilbake. Ja. Hvem hadde anbefalt den behandlingen i Israel? Det var meg selv, men med god støtte av leger og sånn i Norge. Men ja, det var jo litt at jeg ventet på en annen medisin som skulle godkjennes, ja, som var på en måte egentlig det eneste alternativet da. Og da ville jeg gjøre noe i mellomtiden, for jeg synes det var veldig, veldig skummelt, og jeg følte meg veldig dårlig. Mm. Men hvordan er det? Altså, man prøver selvfølgelig alt for å bli frisk. Man drar til Israel for å prøve noe som da sannsynligvis ikke går an å gjøre i Norge. Og så opplever man skuffelser. Ja. Hvordan oppleves det? Altså på en måte når jeg fikk tilbakefall da, etter denne stamcelletransplantasjonen, så opplevde jeg det litt som å få diagnosen på nytt igjen. Kanskje egentlig enda større sorgreaksjon. Mm. For jeg hadde så store forhåpninger til at det skulle virke bra og vare lenge da. Mm. Men ja, det er mye skuffelse, men også mange oppturer da, når ting begynner å stabilisere seg. Og, men det er vel godt likevel å vite at det finnes mennesker som Hanne Harbo og hennes kolleger som jobber utrettelig med å prøve å løse dette. Og Hanne, hva slags behandling er det Julie for nå? Julie har vært gjennom flere forskjellige behandlinger. Før hun gikk på stamcellebehandling så har hun også fått noen piller. Og etter at denne stamcelletransplantasjonen ikke virket så har hun fått en ny medisin som ble godkjent i Norge bare for noen få år siden, som er en sånn såkalt antistoffmedisin, som ser ut som, Julie, at dette begynner å stabilisere seg litt nå. Så det er litt forskjellig hvilke medisiner som virker på hvilke pasienter. Mm. Men det vi som jobber med dette er utrolig glad for, er at det er kommet flere forskjellige midler som vi da kan prøve. Mm. For 20 år siden så hadde vi ingen medisiner. For 10 år siden hadde vi noen få som kanskje ikke virket spesielt godt. Mm. Og nå har vi altså flere som virker veldig bra på de fleste. Likevel så er det slik at det er noen pasienter som medisinene ikke virker så godt på. Mm. Så det er fortsatt veldig store forskningsoppgaver foran oss for å prøve å hjelpe alle så godt som mulig. Hvordan føler du deg nå da, Julie, etter at du har begynt med nybehandlingen? Nå er det veldig stabilt. Mm. Jeg har jo fortsatt en del plager, fordi som oftest når man får attacker så sånne forverringsperioder, så får man jo gjerne litt skader da, som gjør at jeg sliter jo veldig mye med utmattelse, smerter, dobbeltsyn, balansen. Det er mye forskjellig, men det jeg føler nå er at ting er stabile, og det er det jeg ønsker, at det skal ikke komme noe nytt. Kan Julie bli helt frisk? Det som er når først er kommet en skade på nervesystemet, så er det veldig vanskelig å reparere. Så slik sett så tror jeg kanskje ikke Julie blir frisk, men målet er jo å stabilisere denne sykdommen over lang tid, og det håper vi nå at vi skal kunne gjøre.
Og Hanne, helt til slutt, altså, dere er en gjeng med forskere som ikke nødvendigvis bare sitter med nesa ned i forskningsresultatene. Dere vil ha denne informasjonen også ut til folket. Ja. På hvilken måte? For jeg leder også Hjernerådet, og vi har en aksjon på gang som heter Med hjerte for hjernen, som går på Facebook, som vi gjerne vil at folk skal støtte, og også at de kommer på vårt avslutningsarrangement i Aulaen om en uke, hvor Nobelprisvinner Edvard Moser skal fortelle hvor utrolig viktig det er å satse på disse sykdommene og forske videre og skaffe bedre behandling til sånn som Julie. Og det er vi alle enige i, Julie, er vi ikke det? Tusen takk for at dere kom, begge to. Her står jeg med deg, Jan Øyvind, fra Nyhetene. Jeg antar at